Hei, hei! Ja, du har en jobb å gjøre. Selvsagt, Langemann. Men etter det så kan jeg vel få landlov. Ja, jeg gjør jobben din først. Du ser. Hei, hei. Men før det så må du fortelle alle her om topp vi har vært på, og alt det gullet vi har med oss hjem.